Jesus sier til han som ikke teker opp krossun daglig og fylgjer meg etter, mer sverdur. Og i stand til hugsi at vil man heilhjerta og fylgja Jesus, så alt hui en prøyser å betale av omkring fronten. I stand til hugsi at for 12-14 år siden, så hei evangelisering og gøtu evangelisering mer av hjärsta. Og det var alla det her. Ut, hva skal det færa nu, hva skal det færa nu, og at gjøre seg klaran til det, og at brinja seg til det, og betala hva som skulle betalast. Gjalda det som skulle gjaldast, og gjøre det. Færa og gjøre det. Nu, så jeg begynner jeg tog av Bibelen, så alt lukka som alt i flutse. Kompassen og alt inn i uimer, som ting dånar som før var livande. Ikke at jeg er nok den ekka. Ikke til at jeg ikke gjør det av kvart, men det ikke lukka, det fyller meg ikke. Det som fyller meg nu, og må fylle meg mer og mer nu, og frem mot i endan, nu tar jeg få på seg Bibelen, det Bibelen selv. Og ta opplever man til man blir innadventur, introvertur, og akkurat som salen og i øynene så still, og alt det som du gjørst, det er i løgndom. At tar tøymar sitte her vi bor og få på seg Bibelna nu, altså, onkel vil sagt, hva hoksa du fyrir der? Og lengst han kom ut, og angen var gau vi han, og angen helt nek at han lorste. Ja, så sånn hatt du hvor tid hoksa? Hatt det som må feisa. Og a feisa hatta fra de flestu. Og allugavel trygg på det som gjør til effekter fra gode. Og ikke bare blekka det for bor, aldrin. Så jeg vet månene i teksten. Hette den rette teksten, selv om mån kanskje ikke så funpussaver enn. Det her er. Nå sier jeg å funpusse hver setning. Hvert år, hver setning. Så at versene, du hikker på første utgave, årene sier hette, andre utgave, en tver brøytingar. Men sier det samme, ja, men det fløyer lysen til arbeid her, og prøv å lese hatt tungt knorslott. Prøv å lese hatt, fløyer. Akkurat som vatten om man åndet, du vet det. Og ljøa rett, fløy godt, og du vet. Det her, og jeg er ferdig i jøkken teksten nå, og løser alle knutar. Knull vi alle klumpar. Morle der til, så tar renna, så at sausen verer utan klumpar, du vet det. Ja. Og sjalt hetta øysni en krossur. Jeg glemmer ikke at det for en 3-4 år siden, så snakket jeg en tryggvante mann, og han heldur rummet ikke om det som jeg gjør. Han finner ikke Bibelen, han har bare negative vimersinger, beina veien, bare ved skøyde til øyne så jo. Og så sier jeg hva det er gjør for en 20 år siden, ta jeg ut av gøtene, og opplevde få kunnskaper og bia for folk, og det er bia for dem, som er blevet frusk. Ja, det burde nekvalde gjørst, for hans er vimersing. Sars du, det burde jeg ikke nekvalde gjørst, ta i nu ta såles nær. Guds kall som det som han har lagt av meg, det som kviler av meg nu fra gode, Bibelen, og få inn på seg Bibelen, og få henne lyttna og endelige. Som nu funnet på at gjørst neka anna, det vil jeg svitje herran. Vi ikke tæra sier vi som hans, så vi tjene honom.
Og det så det snart, hvis Herren legger noe at det, ja, Guds nøygav Guds, og Guds kallan og utvalgning, Guds kallan og nøygav til utan Iran. Han seg ikke det, han brøyde ikke mening. Så tar du kommer framfor han og hikker opp og begynner å tåse, så, og du varst, at åpna det hans nærvær, så kommer det fra honom, ja, du varst hva du gjøre. Og det sier bare for at du skal skilja det. Som er ingen ive. Du skal ikke halde det til noen ive som er. Men jeg vil bare lyse det her, at jeg var så kvært og gjørst for Herren, til omkant du nevnt. Så kan det være Herren har lagt av som mennesker bare til at stole øren og bia. Bare være en forbygere og at stole futjarlige og være her og bare være en stol til øren. Du har slett ikke tala, du har slett ikke tåsa. Å minnast ikke i Bibelen, men trygg var at du vita hva det rett og sånt, men jeg har ikke det, tar plass, jeg bare bia og det. Og det var omgående satt på som nekka som helst. Det var omgående litt opp, altså, ljøse skunner omgående av teg, som han sier. Det bare her, du vet. Men kanskje gjøre, hvis de knapt var vekk, slik mennesker var vekk ur samfunnet til høyla også, så hadde du følt mangelen. Jeg halte det var modig som hei og en som feres ved i mittel 30 og 40 år, som bare var feres ved en viner. Og han ber med en modig tala, så ber han ofta inn i talarsøvnen. Under her som han stod og tala i. Her var det litt hål, han var inn her og stod her og ber. Og ikke kjente mannen. Jo, han var det var snær, ja, snær. Vi sa han her, og ikke snakket vi han, han var så introvert og sånn her. Så hendte det, og i tjenesten så modig, at det snær forber en dør, og salvingen bare slett den samme, han stender her, han har ikke kraft i såret. Og modig sier så hva det var, nå var min forberedere færen. Så at øysen til at ta i Moses stod, og så langt som han helt hendene opp, så vunnet der, i krøynen. Og så orskeren som var, ta løyma til kvalitet, så kom der her, og helt handen sånn oppe, og kordosen tvar støyner under, så hendene skulle være oppe. Så her var det som stod av honom. Det var et eller annet i andan, at hans hender var oppe, så vunnet der. Moses var likla personeren. Da Moses litte staven opp, og så god brukte Moses. Da Moses litte staven opp, i rei hav, og kommandera det å fære skiljast, så skildes det. Men sjalt Moses hei bruk for stole. Tog som utløy så orska han ikke. Og så sånn det tjokken ødlun, at det sanna godsbadna løyve til mittlen til god. Til mittlen til god, og det var angant hui utan en prus å betala. Det var angant utan en kross, det var angant utan løying. Du et satt godsbad, og gjør du sanna tennast du. Vi råkna slett ikke at det prosperity pimpaner på i. Tar vittløyter, tar vilster. Kenneth Popeland og annars lukt bras, og ta harska li, og tar som har fyllt taimon, og tar som er fotler av tar falslæro. Vi tar kunne bare stegge opp og rannsaka seg og vende om. Godsbaden løyvi ikke en danser og rausen til Bibelen ikke lov okkur.
Ikke på nekra måte. Paulus sier at han lært hvordan det å hava nå mykje, og han dødde i øysene at hava mangel. Du vet. Han kjente båda parter. Og til det. Onkel det nok, onkel det minne, onkel mangler, onkel kanskje er du nei. Men Herren trofast. Og til at Herren vil være ved oss og forsyrke oss og alt det her, hjelp oss til å det nei, ja, det er sånn helt annet. Men at han bare interessert i å duppe oss møyre. At han har vidt det mest duppa i heimen, så skulle vi bare duppast møyre. Det kauffikkvande råte. Det sjálvselskar som først lærer, det stinkar. Les 17 Timotheus 3, og menneskene av sørste tøy, ta i våa samme tøyer skulle komme, til menneskene skulle være kvæt, elskarar syns egna sjálvs. Det er den som det første. Og som det andre eller tre stender peningakær. Og det er akkurat det som du sagt det i Vesterhøymen. Du vil leve altså sørste tøy. Og mennesker og elskarar syns egna sjálvs. Så hatt det. Forstilla der, at det er blitt så velsigna i til øye alt. Og tar det så få mål, så skal det bare, så skulle det bare sjálv hava det enn betre. Og stedet for at vårt kvæt. Er det onkel tro på det i Asia? Hvordan hava det i Kina? Er ikke også mot Asia Link? Er ikke også mot Asia Link? I Norge her som der hava tro på det som ferdig ut til Asia en av 2-5 år i hjelpa her, så er feldsoldater geng her, altså kristne feldsoldater, det vil si tro på det, som sykler her på fjøtlene her og så ut. Som vet at jeg stola. Men det er slett ikke om, va? Nei. Det er forstand. Nei, Herren ser, hvis du ikke sagt, må Herren åpne at hun er blind og eio, smyrja salvo at hun er blind og eio, og gjøre det sjøen. Og et livande hjärsta. Men som sagt, akkurat tjenester er imiskar, så onkun det til at de talare, lærere, eller eldste, eller et eller annet så rytt. Øren det til at de forbyere og alt det her. Så mer det så til at nu at finpussa føreske King James, som det alt halda var rævelige, og snedige og alt det her. Og ja, det er rundt, og det kommer også ned å være. Enska King James er det. Det var den aller helst, da han kom ut, det har alltid vært spesiell, egen. Alltid 4 her, så opp jeg alltid 4 mikrofonen der, vet du. Egen. Altså, gjør det en særlig hatt. Og det er bare ikke rett at gjøre den førske King James som bare slett iverhøver ikke minner om, eller iverhøver lukter som, smakker som, minner om enske King James. Det er ikke veldig rett. Ja, og en norska King James her, som bare fullstendig av moderne og norsk. Man leser det her. Ja, ok. Man slett ikke, man kan kærleka til det, man kan viring for det. Så leser man enske King James, hvert vers, hver setninger, så snart i Bibelen er verda, så snart i Bibelen er ljaua. Så ofta man tar gamle dansko og luthers av Bibelen, og ta bor ta samme her, ta gamla, ta samme djupa. Fyrir okkun marg hotlit, lukka mykje. Du øyre at elskar Bibelen så mykje, at du elskar henne sjalt om hun er marg hotlig. Og hon er sindur hagri enn tu, så øyre teper at hala til opp.
Men du vill ikke. Alle tog falsk kan man hjelpa. Men som sagt, det som nu gjør det til å fin pussa førske King James. Jeg har omgått det tøyt nekka særlig fyrr, men alltid dømt vel å skriva, og alltid dømt vel å skriva stil, førskan, enskan, danskan, og man alltid, jeg har alltid, det er alltid fallet meg lagt å skriva. Men Bibelen, hon er ørvis. Hon er ørvis. Jeg vil ikke tvinga Bibelna, som mellom 2000 og 3600 år gammel skrift, og eldre enn det. Jeg vil ikke tvinga henne inn i moderne, nutøyer skrivingar hottarlega, og du vet, ordentlig moderna. Nei. Någon kan være moderna, og skal ikke være moderna. Tog at så er det til at hon skal forholde seg til tøyen. Det er du som skal forholde deg til henne. Det er du som skal ete og lære av henne. Ja, så tannbalansen her må være rettur, hvor øra vira kvann. Men som sagt, ferdig nu i jøkkenen og løse opp her og der. Du vet. Ja, det er det.